egentlig ordet, Jørgen? For å si ordet så trenger jeg mer melk. Ok, da lar vi Jørgen drikke litt mer før vi sier hva ordet for noe. Imens kan dere prøve å gjette hvis dere vil. Egentlig det skilpadde. Skilpadde. Esel. Kan du fortelle hva ordet for noe? Ok, her kommer det. Dere klare? Ja! Dere klare for ordet? Ja! Helt sikker? Ja! Ja, ok. Hva er du lagt ned? Det er ikke meg!